Og nu så Paul kommen. God morgen, Paul, velkommen. Ja, god morgen, Daniel. Og god morgen, øll. Godt å være etter her. En av løtta. Ja, vi fikk øyne løtta, tror jeg. Ja. Og hun er god. Ja, hva så er det sol i morgen? Til øyser. Ja. Øyser nir. Men godt å køyre. Det var det. Ja. Så det er alltid hovalgt å komme sol etter mye morgen. Ja. Det er en som man gleder seg til da alle vikene gjør. Ja. Men selv andre til vi visst sånn ekka fire kvart man nå får at komme fram. Og så til ikke som vi tar at det skal være som Herren ikke og vil. Og ikke som vi vilja. Nei, nettopp. Det er det som er så tydelig mye. Ja. Så Ja, du har snakket i morgen, du lust å snakke i morgen, da du kanskje ja, jeg hørte Kolossbrev 2. Ja. Og fylte vi alle tøyene. Du fikk alt vidt, du var ikke i tunnelen. Jeg fikk akkurat ikke til vi som får fram i tunnelen i Kalfradalen. Ok, ja. Men det var lite. Jeg møtte i øtlen hinne som fikk vi. Ja, nettopp, ja. Og jeg har også morgen om det som du nevnte, at han ville at jeg skulle vite hvordan jeg strøy til høtte av. Hvordan jeg strøy han hei 4 tøymen. Ja. Som bor her i Koloss. Og jeg husker om det du nevnte det, at det var i grunden til det som vi kallar troarstrøy. Det var ikke et strøy og tog høpe som vi vanlige ta som strøy. Det er tryggvande som vi skulle røkka. Til et helt annet strøy. Og tog husker om trunna, at tryggven som nøyen okkon given. Ja. Trygg ikke et meal som vi framløya, for jeg nå fram til god vi. Nei. Altså ikke. Men ans og nøyen tryggven okkon given og i Kristus. Tøy, Efesbrev 2, nøy det frelst, vi trygg, og til ikke av til kun sjalvån, det gava gods. Ja. Altså nøyen og tryggven gava gods. Ja. Og til for at andre skal røse seg. Altså, tøy, at øya trunne. Det er bare en som skal være arter. Det er en som skal være arter, og han rekker, eller han retter han ut til ødel. Ja. Kan øynstekke han. Et tal som er interessant Galaterbrevene, kan jeg si, nå tryggven kommen, som om det en personer. Ja. Og det det jo faktisk. Og i grunden tryggven Kristus. Ja. Og i honom alle vorstanses og kunnskapes skatter å finne. Ja. Fjalter. Nettopp. Så her vi inne i at vi som ber okkon oppe vi tjøkken og løyve. Ja. Og jeg hadde det så hovedet jeg fer inn ui til, som et oi Kristus. Vi oi Kristus, som du nevnte her, Ja. og Kolossbrev 2. Øysene sier han, for at du må sprave, at landarmal godsøttans. Det veldig landarmal i høyden i det. Og det sier han her i Kolossbrev 8, Kristus oi tikk. Ja. Væundordan. Det landarmal i heimen. Og så sier han i for at målsbrev, at største landarmal, godsøttans, til han som var åpenbær i alt. Nettopp. Og til han som var rastkjødre anta. Og til tryggven og i heimen. Ja. Og tidsen oppe dårlig. Til han sier, han tar seg om alt vid øye og i Kristus, og som flåtet til okkara. Vi har det andan som okkene giv. Så tog løster fra hesen at jeg skal kjære han eka. Ja, nettopp. Ja. Tog alt gjørst. Ja. Og vi synes jo ut i sannsjonen, alt fullgjørst. Jesus ber, alt strang på. Løyve kjøpte til og mer, det ikke så? Jo, det så. Nettopp. Og to har nek inn i oss nere vi vittel og heimspesje, eller hva han har nevnt. Som alle togene forstyrrer til vi og i gode.
Og det må så være. Så vi vet jo i akkurat han fortjentan, som strøyer med trunne, som vi da finnes. Vi vet jo at fortjentan så nær som i akkurat selv, det gamla menneska, som jo ikke vil takke med oss ned. Det gamla menneska holdt søker sin egn og ære, men anten at han nødja menneska søker ære og Kristus er. Så han som røser seg, han røser seg i Kristus. Alt annet røs utestangt hess. Ja. Og det så kanskje løy og år at nøyta, men det så lekkurst, sier vi ofte, det nekka som smakker vel. Ja. Og det spennende. Ja. Jeg får inn ui her i morgen. Ja, det nettopp lekkurst. Og så det her, som nu har vært lærerfer i sunnedagen og tala om en gamla kæran, bror i herran. Og han sier i sin vittnesbord at jeg kom visst nok, han brukar hatt året visst nok. Jeg kjenner Jesus som en frelsare i 1936. Og jeg ble synter, jeg har nok skrivet til året sjálvor av hans egna månne. Så jeg ble synter, jeg visst nok. Altså, hva merket det? Merket det at kanskje, i føreskunde hevet det året lukket som en iva og isere. Ja. Visst nok. Jeg minns ikke ordentlig, men det var visst nok. Men så til jeg hukte ut i føreskåret, dansk føreskåret, så sa jeg visst nok merker 8 iva. 8 iva, ja. Sart. Og nå fikk det som han har sagt, en helt annan tøytning. Visst nok, ja. 8 iva kom til trygg av Jesus i 60. Det var det han har sagt. Ja, han levde, ja. Og bare maliskan, som vi nøyde han ofte, setter lukka som, et eller annet inflasjon i året, så vi lukka som brukte dette etter okkara tidsje. Men grunnen har vi ikke lov til å bruke år etter okkara tidsje, som her var en avgjørd av mersking. Vi sa at år flikkvinn og mali og år, det bare behandlet av alt annet. Ja. Men tar vi kommet til et år, og det som jeg nå husker om er det åren og i år jeg gjørst av hendet personen. Og det er nok stått litt her vid samtale av i vil være at han la i sønnen i 3 måneder og bare glett seg til å føre hjem til Jesus. Ja. Altså, fullkomlige frisaler. Og det var så hovaligt at høyren tåsa ved Jesus. At det så møver. Som sangre sier, kvætler nå til landet, og Jesus til vinner gå. Til øsne landet mot, så etter, det våren som møver? Og akkurat det her nødt til han. Ta seg vi han, og så møver, kan du ikke takke meg nå? Ja, det her var frier. Ja, altså, og hver stavveie frieren, hver stavveie til over 8 iva. Jo, det stavveie fra trunne. Tog hvert trygg. Trygg fotvissa. Ja. Om det som vana ver. Og trygg sannføring om det som ikke sast. Og det var for henne at det gamle finget jeg av vittnesboren siden i brevbrev 11 til første versene. Og hver fikk hesen gamle som gav av vittnesbor, som han la her, fra trunne. Ja. Han fikk vittnesbor, som sannføring om det som han jo vana i. Ja. Og sier han i Rambran 5, vevnen gjør ikke til skammer. Hvor tog kærlighet gods utelter. Og gjørs du nokkara. Vi har andan som åkken given. Ja. Så det var hovalet. Ja. Men det akkurat det her, som jeg nevnte jo Janne fra Kolosserbrevene, det her stedfestingene av Paulus. Det ikke ivamal til honom. Nei. Omgantøy. Men hvor helt det til at vi ikke tillegger noe da, så trygt som det det tog jeg fortjenten i rojakken. Og farligheten, at det vant til som vant han mye for fortjenten han holdt det,
og for fortjentan heimen, og for fortjentan satan, at vi liv og i trunne. Ja. Og altså, tar vi sier liv og i trunne, så lever vi det i Kristus. Etla vi liv og i kærløykan noen, etla vi liv og i tog er vi råttan iva. Ja. Og til vanda mykje, og tog halta vid ofta, og sier ofta, at jeg øyner en gåa tale, så ristes satan. Han skal, va? Ja. Men hva sier sangren? At satan själver ta og i han, og et vart godt spaden av knøv om fann. Og hva det? Det hva som helst. Det to. Ja, nett. Ja. Her og i øynsomme, og som hin sangren sier, er i øynsomme dvelger seg Jesus. Og jeg kviler ved brøst hans og trygt, og her hva sier det året som sier her? Øytafotler, trøst av å være, så har noen bors svinner alt frykt. Ja. Og til hatta som han selv, og til to, og og i daglige liv i okkara, som han selv fyrer, tar vi livet trunne. Tar jo sannføringen om det, så vana verer bjørst. Ja, han vet det, han fær ikke norsk det som god til gjørst. Han fær ikke gjørst nekka vitt, og han fær verleggen heller ikke skala okkon, som i Kristus, som kommet til trykvann. Det som han gjør, det er han røyner at lumpa okkon, så at vi halta til, at det er ute vi okkon, at det er ikke noe godt til okkon. Og så fær han okkon nye ved nakkan, men han fær verleggen ikke skala okkon. Men også er om apostlarna her. Og nu har vi to som Paulus, ja. Og han sier til at han var apostel, og han sier kvitt og har vi ikke Jesus. Men han sier han steder attast av apostel. Ja. Han sa øyla løyt i seg selv som person, og tog han sagt det at godt samkom. Og tog han sagt det at godt samkom, og så søkte han at, som vi tog seg om, jeg var ikke en sørste tøyma, at taimon som tryggva. Ja. Tog Herren sier vi han, Jesus. Han som tog søker det. Og hvis nu hoksar om han, Paulus, så det var han, no? Men så hvis du nu hoksar om en annan apostel, som slett ikke helst ser være fremstan av apostelen, men som tryggva hver en av de fremste, hvis vi råkna, i manna måli, altså, ikke godt småle, så honom jo ikke måle for så. Her han ikke mann av måneder, sier han. Så også om Johannes. Og han skriver også noen brøv, trojbrøv, og han skriver oppenberingen, han skriver evangeliet. Så spyr han i øynene føre, eller sier han i øynene føre, hva det som er sikre heimen. Hva det? Det er tryggvakkere. Ja, tryggvakkere. Og det underfotla vi tryggvakkere at det tryggvansare. Ja, nettopp. Annars hei hun ikke sikra heimen. Annars hei hun ikke kunna virka til at holde vært landskjørst og i egen gods. Og hatt det så avmetallig å dyra varst at jeg minnes kjønne godspattene og i heimen. At god til være takk, som Paulus sier i 17 Korinthbrevet, som i Kristus alt og løyer og fram til sier. Og hva sier han? Og akvarium steg leter gå og enka kunnskapspersoner åpenberes vi okkur. Ja. Og hva tog vi det gå i enge Kristus for god. Ja. Og heldur to at to hei vil gå i enge Kristus for god, hvis det ikke var vegna trunna, hvis det ikke var vegna hele antan og kærløykan som jo er uthelt i hjertet og hit. Det er ikke svære. Og i halten kan han ikke taknas god. Nei. Og det er så flotter ut, taknas det ikke god. Nei, det er Kristus ui med taknas god. Ja, og bæra det. Ja. Det er sånn, vi sånn det faktisk jøgnen alla skrifterna här. Ja. Och vi tar helst nästan förresten, men ta god hej give Abraham lyfte. Om sonen, og det dro ut. Og det gjør det god vilja. Han ville ikke at det skulle være nækka av Abraham, men det skulle være alt av gode sjølvene. Og så kommer Sara konan Sara vi løsner på
På hon bjöd så själv kvinna fram. Och ja, det får jag bara. Ja. Det fungerar allt som det ska alla. Men det var bara inte såneren. Det var inte lyftes såneren. Ikke lyftes såneren. Men så man så växer till den här såneren. Och Abraham uppdaget att han är vittler, han är olojen och klantersammer och allt det. Ja. Och så kommer Gud att och tosar om det här lyftessonen. Så säger Abraham att det är så åren hej bäst Ismael liva för Ashantoin, ja. Och vi tror ligger ta samma institut okon. Hej är bara och i min halt i min gamla natur liva för Ashangods. Och Gud säger nej. Nej, det kan inte vara gamla. Nej, det kan inte vara gamla. Nej. Det är Isak, lyftessonen. Ja. Og Isak så mynd nå på ta nutja skapningen, på ta nutja mennesker som født i okkom vi hele andan, vi tror av Jesus. Nettopp. Dette kunne vi godt sige, jeg kan ikke si at Abraham har en lokkende tal, men vi kan se så hei han et innskje til god om Ismael, og det var han ikke riktig tog. Det var oppriktigt innskje. Ja, men ta jeg til å lese til i morgen i Klossbrand 2, at tog om vi så i halten og nere fraverande i tog i antan og tjatikken, og gledes vi suttja hvordan godt skydelig tjatikken, og hvordan førstid jo trunnig av Kristus. Och du nämnde det här att han var ju fraverande. Hur skulle jag säga att ta kom att rätta framför mig. Hur kunde jag säga att tog i trunne. Ja. Och i andan gott skil. Ja, nettopp. Han sa inte det tryckvande i halten. Paulus. Han sa det i andan. Och tog kunde han säga detta om han var fraverande. Ja. Det i trunne? Livet det i andan? Ja, så var det gott skil. Och det året som laget det kom. Så Kristus, så var det godt skil. Ja. Og ta kjesten og med akkurat har jeg til å lese det her, og spørte enda spørningen, han kunne spørre til at han kunne si at det tøy, og i Kristus alltid en gau i engel, alltid det gau i skile, og ikke øvått. Ja. Ja, det Det godt, ha? Ja, det helt anståndant. Det er så valsiknet til at egene borsta seg kjølna venta, og så ikke gå sånn og hans utbredda favn, som Victor synger i denne kjensnåna. Ja. Hevet og strutt under loven og bontene. Ja, trygg fotløsa, trygg sannføring. Jeg løyte sølsen så i samband vi etter mannen jeg nevnte, døtteren fortalte meg at han var baden og to mennesker stod fyrra. At jeg minnes det, jeg var hjemme til mamma og man fikk alt på hendrene. Altså. Det var øyelig avvendinger, man får ikke fyrr. Det til noe som brøtt til det. Fyrr? Hadde noen kvinner spyrja. Helt det den. Det mulig, da. Og så sier han da døtter og pappa sin. Pappa, sier han, til å være nækka grenjetur, til å være fors. Til mamma, hon får godta til, at året får godtar. Det brukte man også nek fyrir, altså. For godta, altså. Som en annan godta. Men det svære han atter, ja. Svære han. Ja, så løy som han var, så selv noen lykker. Jeg er ikke som amma tog inn. Hon var så nem og antallig, sier han. Det hadde en omma her, og en värme omma, som jeg også minnes som var akkurat så leis. Det var så fantastiskt, altså, vi henne sinneleg. Men hva hendte så vi som mann, tar jo i han, visst nok, lærte Jesus kjenne i 6 år. Hvordan endte han løvsvitt? Hvis jeg nok om det. Ja, vet du. Minnes så vil jeg tykke det, altså, og aktig etter hvordan det enda av løvsvitt, og etterfylt så trygg tarra. Det ble som tja omene. Ja, sørst. Ja, og hvor? Tog ta i anten livande kjær året.
så myntar året og anden okkon loik Kristus. Ikke det at vi drar fullkomna nekran hatt, men det sinnaleie, samme sinnaleie som Kristus hever heva vid, jo finnes vi trunne, og finnes vi nøyene, og finnes vi andan, og i okkara gjørst. Og det som omreaver nu a liva, loive etter treitungods, og ikke okkara. Spennende. Ja, det är helt visst. Det är medelig spännande. Ja, det är medelig spännande. Ja. Annars så pleier vi alltid at det var en sang om hessa tøyene, så ja, jeg vet ikke hva skulle få det ankeren fram. Det er en sanger her som studerende hever tala øyland ekkel, men en av de gode gamle. Og det er sangeren Simer det gamle søva. Og særlig det ene setningen her, ens og vi bøten til tala så vi med. Ja, du det ikke måtte i over hese sending. Ja, det er At vi bare eller bare naktig. Men det er godt å være bare naktig, som vi pleier å bruke til uttrykket. Her var bansle sinnale, og i akkurat omgangs vi herren. Man har ikke innsett det. Jo, det er helt visst, altså. Og det ikke godt at være øynfalder i tog som ilt og vis i tog som godt. Akkurat som badni i for akkurat medmennesken. Ja, jo. Det kan ikke være bedre. Nei. Så lær dere høyre sant. Ja. Magne Kristiansen, Simer til gamle søv. To lustar etter av Biltjø. Vi hørte Magna Kristiansen sinja vel kjenta sangen, Simer til gamle søv. Og på det sangren, han hever hodet ikke med nu, så sørste det han er. Og den bådskapet ui som sangen er helt enn standard. Ja. Nu var nylei ikke vi ui hæsen. Nei. Sangen. Ikke vi har som lærnom, det er ikke nok ikke. Jeg utgang til han nøytte et annet lær enn vitvandig han nøytte. Ja. Og hvis vi husker om at her, Simer ta gamle søv, Simer ta gamle søv, Simer ta gamle søv, at Jesus elskar meg. Her ligger alt. Her ligger alt. Her ligger alt. Her ikke gløyt. Nei. Vi har alltid en sanger, jeg har for å lese den opp her. Ja. Vi du ikke hva som du, hei du har så hva så jeg siterer mot den. Men til lykka som er leie og årene, til lykka som til flauta sammen og i åkt, inn i tøynen hjärsta. Ja. Han sier her, Simer til gamle søv og hitt år som mengan sagt, om Jesus og hans kærleik, om Jesus og hans makt. Og det er setninger som vi nevnte Janne. Ja. Eins og vi bøtten til å tala så vi med, tog hjelpar leiser veikor og trøtter jeg. Og så kører han i leis, si meg til gamle søv, si meg til gamle søv, si meg til gamle søv, at Jesus elskar meg. Og han sier helt frem i øreverset her, «Gjevet her no gåa stunder, og let meg høyra klart, hin underfotla båskap som grøyer hjertasårst. Si mer ta søva ofta, jeg gløymer jo så kjøtt, hin søva eina luvgar, skinne, trøtt og møtt. Og 3 verset, Emilia tuta sige, så alvarsamt og stilt, at arma hjärsta verur av fri og gledefyllt. Si hesa søva alltid, om tu vilt vera mer, og i vandan hon ein viner, ein hjelp strujen Og etter sørste verset, si mer det som og søv, at du kan suttja greit, at heimsens tåma glede av lei med heverleit. Og sørst du med a stuja av deians tunga ved, så sier sørste sinne at Jesus elskar meg. Ja. Altså, denne sangren så... Vi har hatt sangren som gamle slån brukt sånn, ikke? Vet du hva det hin? Jeg tror ikke å si det akkurat, men han kom fram ekkelig at tølge. Ja, søvn av Simer og Jesus så hin sangren. Ja, det er hin sang. Det var andre av oss nere sangren som var. Ja.
Och hvis vi nu enda atter til at det her Gustav avvirskar menneska. Det er i grunden ikke god til det menneska som er i fokus. Alt, ja. Ja. Til to, ja. Nettopp. Og to. Og han fylte ikke gjøtla vi. Så innom skapten ikke. Hvis du husker om vire og en menneska, det er om et av det. Det er Kristus er vir. God gav sin son. Fyre et. Og det er så eggløyer mennesker som lever hodtidsen av Kristus. Det er underfotle sjøvn er sjå. Det er hodtikkene. Det er noe som legger en slags make-up. Altså, av mennesker. Ja. Og et make-up, et himmels make-up. Altså. Ja, nettopp. Det er sånn smirsl. Ja. Som gjør så avmettelig dyra varst. Og så fortalte jeg en døtter for meg at pappen var blitt gammel. Og mamma vi, og det nok stått litt. Tog jeg at bøttene var borster, og så ringte de. Og så oppdaget jeg hon til at jeg ville ikke lete hver annen vite at jeg ringte. Sånn at det torsdag ringte, ja. Så mamma ringte til, han var ute, og pappen ringte til, hun var ute. Okay, ja. Og kvøy, tog jeg elsker henne. Ja. Og så sier hun en dag ved pappa sin, pappa, det blir ikke tid at du ringer så ofte. Jeg vet ikke snakke om det. Så ble jeg tøk. Så sier han hese i år, Gaua, det her måste vi ikke takke fram. Nei. Hun sier at det var så kraftigt at det er fullstendig sett henne på plass. Ja. Og hun lover seg selv, hatta meg er aldri sige ved pappa at Særst. jeg må lete han ringe til han vil. Ja. Og jeg må være hodtidsen av hans kærlek. Og hun sier til at det var så lærer for seg hatta. Og det er ikke alltid man mener det så ytla om man er og synte så leis. Ja, man kanskje mener det godt. Hun helt kanskje derfor for dusjon og rinja. Ja. Men hva annet åtte teg? Det. Teg nå at var vekk. Ja. Og hva gjør det til hvis det er 8 kroner å betale det vi? Og til at her, det som streimer fra en menneske, som enda kan mestas og gjøre noen en telefon, om det så er ferdig telefon, eller hva det sier. Ja, det er vel etter i orange Jesse, her som hjertet ut er skatteteori. Her er skatter. Her er tallåknen og skatter som er skatteren som er tog inn. Ja. Og hatta løye så kom vujare til noe annet som nu nødvendig etter til hentan personen som slakna i Søstvik. Så høyrer døtteren han sier til han sier at Jesus kom nu. Så sier han igjen, gleder du det? Ja, sier han. Takk meg nu. Hvis du husker om enda lov så løys, og du husker om ljøsen av ødlom tog som gjør at lovet kan enda så løys. Som personer, og vi er noe vanlig og menneskelig og vite, så er det øvått. Men gavan, nå er jo gava Guds av et liv, vidtrykk. Husk om gavene, Kristus og i åkken. Jeg må fortelle om en hending som vi var utfyrt i samband med, men det var, ja, det var en gammel med, han var tatt i 100 år, og han var så knøyskarper i sinnen, det var ikke i ørvet eller noe. Men, og han la til å syste, og han er ikke fri igjen. Han tog seg nekk om Jesus, men det var fyllt i en øtta. Ja. Og kona sa, hun ber som jeg komme nyan helse på han,
Ja. Og jeg har jo så mye gå av vin og svar Theodor Wimmar. Og vi først har pratet. Theodor kjente jeg faktisk bedre enn det. Og der tog seg nok snakk sammen. Og så fer Theodor så at bia. Og han bier en bøn. Og medan Theodor bier, så fer så gamle at bia vi honom. Og Theodor, han ventet det her så til at han ber faktisk som vi kallar frelsesbønnen av vi honom. Og han tog opp alt det der. Ja. Og tar vi at Theodor så var livra bia, og han var livra bia. Ta brøyt. Fullkomelig brøyt. Og ta koma, ta fortalte kona så fyra at han la en av vik at han hadde til Arna så flotte, ja. Men ta var ungen øtte. Ta var bare frier. Nett. Og akkurat hentet bønene som du nevnte fra her som du fortalte fra, at kom nu takk med Jesus. Ja, det så intensligt. Och jag också säger just om det som vi brev säger här i kapitel 1 och hade det mont vi landet som det var kommande i. Ja. Så har jag bort dem till av efter det är. Men nu tror jag det är något bättre. Ja. Till himmelsk. Vet du. Ja, tog skamma skuld så jag kallar skuldtagare. Han häver ju just dem ställt röja. Han häver. Hur inte folk då och störst. Ja. Vi läser när oss här och tog ta överta av Louis inte dig. Det jag vill jag säga. Ja. Men ta överta av Louis är lika säll. Ja. Det man också runt. Du är lika säll och allt är lika mycket och du är lika glädjor. Så är du slett ikke glæver. Nei. Så kjenner du ikke det sånn og gleden. Og dette her var øyne fra fire med. Nå, jeg har lyst til å synte som jeg har nevnt for i Kirkegård. Og her det dette kommer fram om lyka sjæl. At til øyeligt tar vi til å lykke selv. Og alt er lykke mye. Og vi til å lykke klær. Det er kjøtt å bli det. Du fortsatt den vil ha åkne være såleis. Så ikke største nøkron. Og alt er lykke. Hver er så hette? Hver er så hette er som er bare verst enn näka anna. Och tog det här att vara gripen av Kristus som ju ber upp om allt och i liv och som jag syns ju om Jesus tog vars mer än allt som är alla glädje och ge det här. Tansankrena. Ja. Det tar lukka som tar före den så hatigt in i okra liv. Och det som Lukas Helen hever avsjå att allt av samma vidre. Inte mer vidre än ett annat och ta i inte större vidre än ett annat så är ju allt lika mycket. Och så är vi ju lika glad. Och är det lika glad så är det omkant glad. Tog en lika glädje hever räken av sån och glädje och tuschel alls inte glad. Så tog det övat av glädje, inte sorg, men till att lika glad. Och jag mestligt. Ja. Mestligt att vara löjter in i. Jag må godt säga att jag är omkantvinnar. Fyrr och i löjven säger att det är så klart. Mina väckna. Att Paul till inte lika mycket hos du är. Och det är aldrig vara lika mycket hos en annan är. Tog to öjor att ha omsorgan fyra. Öjnen och kvargen och så. Herren är omsorgan fyra här och fyra öll. Till att säga är liva Kristus hela jorden. Fyra ånder. Är liva han fyra ånder. Ja. Nu är bara nämna det. Det kanske lite så i spring men ägglar han säkert. Ja. Men hvis du før hatt her iver til kærleggende mittelmann og kone, ja. Ja. Det ta
Alltså vandet kommer ta och vid fylla minne och minne tjack var nörrorna. Ja. Ta kommer vantarna. Ja. Men ta ju vid atter av nutjon sucha det stora och kvar nörrorna. Nu är vi bara så heldige på det, där finns koner som älskar och det är allt att göra. Det är så tjat där att jag ser använt till det. Och det kan vara, jag vet inte hur du upplever det, men jag kan så uppleva det på samma dag först, att kanske lukka giltigheten hever begynner att snujas fram. Men så är en kone som inte fer atter hinvägen, och så blir hon ett lukka giltigt. Tvärtom motor, så älskar han bara upp att meira. Och vad gör det? Jo, det kvar inte upp att kärleken. Och det är det samma som Jesus gör i fyra människor nästan. Hålla ju där så vara lika. Nej, alltså går lika lika guldig. Ja. Så lukka glad då. Ja, nej, men det man är ju sann. Det är det samma. Ja. Så det kan vara snägt, man kan inte vara tjänastan som upptäcker. Så det att driver från till kärleken som är i mitten två, ja. Alltså hentan tjänastan. För Herren. Ja. Tåler inte det. Nej. Det är lika mycket. Hur kan han inte nevta? Ett bötten chattar här att så där som vi nämnde i hans sövn i Jan. Ja. Att i grunden är det så läst att om du är ensam så är det inte lika mycket hur du är. Så Herren är det alltid här. Ja. Och det är kanske här det börjar. Och jag anser med Jesus. Att jag är det läge här inne. Herre jag någon offre døyra inne chat här. Och inte frien kan förståra inne chat här. Och kvöj tog fullkommen och jag någon värste. Du som kärlöjt den störste. Höjle under tøynum värste inne chat här. Hatta måttøye. Ta vid ensamhet. Så vi kallar det. Tog vi det ångat i ensamhet. Vi det inte honom. Ja, så fer allt här utfra. Och tog för här utfra vi honom till tuna kono och till tuna böt och till tuna syskon och lycka mycket kvar det är allt som tog. Hur samband vi. Och ta händer näka vid här som tog inte över styrningar. Så i grund är det en annan som styr det här. Och du ska inte leva liv efter time 13 tuseter, men du ska leva liv efter time 13 godseter. Och ta händer näka. Och hvis det inte är som vi gänkar mellan folk, ja, så vet det slett inte. Det vet det inte. Och tog är inte en som är mer vid än en annan. Nej, han säger till att vi skulle räkna för en annan hackre än oss själv. Det vill säga att han balansen och i mun och liv att livet god är och till att rakt i ödel hackre än mig själv. Det vill säga, jag ger mig till henne aldrig, alltså Jesus gör det sig att han vaskade dem med fötterna. Nettopp, ja. Och ta kommer näka fram som du ofta undrast då. Och som är nu en dag en upplevelse jag kom. Jag skulle skonta mig om man i kötthandeln här som vi inte vanliga köpa och jag kör i horen upp. Jag så gör mig ska in i en bil. Men kvätter mig över inte ens här med han kör horen efter och kommer nedan första. För inte in i bilen och blev vi hit efter mer. Och jag stäcker och jag kör horen upp. Och jag ska ju här in, men tog bättre angen komma expedera. Så istället för jag fär in, så fär jag ut till mannen. Kvart är avska han till att jo, jag vet att den kan avska han till det. Till han är upplevd med att haft omsorgen för omkring några personer som väl honom kär. Och han är väl vittne till det. Och vad tar han nu? Nu tar han omsorgen. Och så öppnade han sitt hjärta för mig. Och vad skulle jag så göra? Skulle jag bara klappa ner och säga, tack gången och. Nej. Så lägger jag Alboan så där nere av bilen. Och han stod på en till. Och
Jeg gjør det ikke som om det sast at jeg ber. Du folk tjekk fram vi. Vi leier med nye så løs, og han stod her. Ja, og hva gjør det så ber jeg for Johan? Ta et her var livet. Ta var en ombrøyte med her som stod fram og fyrte. Ja. Og til det som talte alt til hånden. Hoksa nu at jeg får på inn og likevel bare si hei, og så får han. Ja, så var høvefære, og så var tarven ikke nøkt av, og så kanskje det som verre var, han legger han ikke med. Ja, det. Til det som så tog han det, og i akkurat livet som tryggvand. Ja. At det her, nu säger du att det här man liva av treiton och det treiter hansara. Ja, treiter hansara. Och lei tankar som att till tills vi då tog som syndrom det här som jag nämnde i samband med Ushmel, Heiebest, Ushmel liva för Ashon tunna. Ja. Och så hade det här Psalm 32. Jag ska lära till vi att hitcha att det. Och så att det här som Paulus så säger här i Sanna Grint kapitel 4 han säger här inte och själva predikar vid men Kristus Jesus som Herre och själva som tjänare tyckare för Jesus skuld tog god som bei att ljus skulle skuina fram ur myskre han och hever lärt det skuina och görsten okkara fyra att kunskaperen om Guds och Asjon Jesus Krist skulle lysa fram. Akkurat det. Ja. I Asjon Jesus. Ja, i Asjon Jesus Krist. Ja. Så men han sendte ikke okon treiter av papir skriva, men leter okon släppa liva för sina Asjon. Ja, det som Ushmel ikke kunne, det som Holti ikke kan. Ja, altså det jeg sier treiter gods, så er det ikke til at han sender her og halte til og visst du ikke. Men det at det ikke er som setter treitene. Men det han som lager meg inn i sin vilja. Det han som leter meg fremja sitt råd. Ja. Og det han som legger meg gjemmer av i hitja med. Altså han styrer mer. Ja. Han så underfotland hatt. Ja. Men og kjøk noen til at du er vær vi annor. Til annor til kjelter. Til at det vanten og i akkurat løsen sikkert det var sjalvopptidsen. At det er min tarvor som nu skal være makt. Det er nemlig at det som kvarver tar ut for Asjon Guds. Det kvarver. Altså. Til hans herbe, for det jeg skal så ikke annor. Ja. Han skal avspeklas og gjøre noe med til annor. Og hva blir vi til å ta, vi har ikke nevnt det her, du blir vittne til hva han gjør og gjør noe til. Ja. Tog alt gav hans her. Ja. Og ta blir løyven noe helt annet enn det som vi kallar gerandes løyv. Ja, det blir gerandes løyv. Gerandes løyv brøytes til et himmels løyv. Ja. Det er så veldig måneder at tog løyvene, og så at her er leda seg styre av bovene, at ger ikke hatta, ger hatta. Ja, men ta stor sjálv opptidsen, ta det du som skal presentera det som god krever. Det er så rævla nek mennesker i okkar land i Østene, og i okkar heime som strikva Jesus, som er tog at kunnskaperen om det som god hever gjørst vi Kristus, ikke er slappen fram så erstatningren så, han kallar det faktisk for batten av lærdom heimsen, og det hese bøyene om at tek ikke, smakk ikke, nem ikke, og gjer hetta og gjer hatta. Men det avløst av en her underfotla samfellan vi god, og i Kristus, vi heile andanna. Og ta det ikke på og regler, men ta det liv som lever og som antar og som hever omsorgen for eisen, ja. Man satt her kommen under det som Jesus sier at alt loven oppfyllt i Jesus. Nettopp. At de skulle elske hverandre. Yes. Og jeg har omgatt funnet til at jeg lever i kærlighet i firmunden kone,
at nekkar 80 Nei, Alltså det är ju en 80 Nej, för ta min ett kona. borster. Ta är liv i kärleka till henne att stanna här som är. Så är det ju bara alltid kärleka. Jag pjusar spekulera iver. Hur var du här och vad gjorde du här och vad säger du här? Vi ska nog ha ett attor och så framvägs. Tror att till rätt liv i kärleka med Kristus, med henne, med tajmen så god till givet här. Så också är ju det. Jag minns bara att nu då nämner hatt en för arbetet Kjellbro i gott år. Var kontormästare av kursen. Och så en från om annan. Så gjorde man en sorg östök och rent och skriva i vad man finns ju bosjur kvarjon fiske och snägt kostar jag fram loja och så fick man ett procenttal hur snägt det givet så snägt procent på fisken och arbetsstunden kostar så snägt och tajta så blev helt så gav det så snägt till visst ja. Detta bär så hem till Tolsen som tar var stjåre och han för ena från mannen så här i fiskasölna ta gamla fiskasölna vi är sån här och jag minns alltid hur så glad han var till kom. Nu har jag några för så vi och jag skulle leverera en bestämt det. Arn han för att font och så kontant först. Så en affär att han så färas vi Trönte till Havnar av Tofton och så ser vi Tolsen så bäst till det ät. Tajden nu tog ju några samlingar och det ska vara löj hvis du ikke anker tøyner nøyes ved å se en nejleggende til alle, så får jeg slippe på skjult. Det er så eller negg, det er så negg som du laper det. To Paul, sier han. Ja, han vokste opp i vei, han var jo prestasjoner i vei i Tolse. Pappa var det. Nei, sier han. Han tok seg slett om. Så sier jeg, du vet du hva, jeg sier bare sannleikan. Ja, sørst. Jeg sier bare sannleikan. Ja. Og så pjøs jeg minne meg akkurat jeg har sagt. Nei, nettopp. Jeg sier bare sannleikan. Ja. Og hadde akkurat, jeg hadde glemt hånden og natta. Tolsen. Jeg hadde nettopp det som gjør det så latt. Ja. Hvis du ikke sier henne neilig. Ja. Og at det er så godt og i løyven og kjent rikkvande. Og det til at du er perfekter i nøkron. Til at du er spesialister innanfor det og ikke. Nei, du lever Kristus. Personen Kristus. Og det er løysela. Det er ikke løysela. Nei, det er løysela. Det er det som er. Ja. Tar det glede. Det er glede. Ja. Man blir bara så rörd att man huxar om det här. Jag tror det grupper om personen som är ute. Ja. Att leva Kristus. Att leva med Kristus. Och så kan inte dejen vara målsättningar av tog. Nej, dejen vinning. Ja, nettopp. Ja. Tog att om det så ska vara vid färrat handvägen så är ju dejen en öppen hor, en inkant och en ära vi in till Herren Jesus. Det är det som är så störst. Ja. Hinner jag mer att lägga trätt på? Nej, det är så gott. Det är så gott att om vi fortsätter så får vi det ikke bedre. Vi kunne ha en æresending og det var øyne godt. Det Kristus, så det godt. Og skulle vi ikke være nøgt ved det? Det er det. Ja. Det nettopp det. Og vi kunne enda vi at spørre, kjenner du Kristus Jesus som tog en person? Har du smakka? Og har du rønt til at Herren er gav? Ja. Og jeg kan si at jeg kjenner han for løyt, men jeg vet at han kjenner meg. Så jeg er faste grunnvalg og stenter, og han har hette innsikt at Herren kjenner søgn. Herren kjenner meg. Og i mån til som jeg har opplevd hvordan vel han kjenner meg,
har vi lært han å kjenne. Det er lukka mye hvordan jeg og hva det ikke så leder jeg meg alltid opp at. Og om det er sårst, og med man sier som Peter, det tog årst alt. To vet de her til kæren, sånn jeg kanskje kommer i midtelen som man ikke vil yngst, så sier han, ja, følg lampen. Og vi er en hyrig å si om inn. Og det er meningen vi i hese sentelsen. Jeg nå er til tøyen, vi tøy som Kristus er for oss. Han elsker det. Ja. Amen. Amen. Vi får at spela en sanker, og til en sanker på Raberg. Ja, Paul, så får vi takke for i morgen. Ja, samme hatt. Dette var godt å være her. Ja, en av underfulle morgen. Så vi gleder oss å hitte frem etter. Ja. Så har en sikne i ødel som jeg var lurt av. Og i Jesu navn. Amen. Takk for i, Paul. Og sier oss. Ja. Så etter det beste å si, takk for Jesper.